Klokka er snart 11. Jeg har ikke sovet så lenge. Jeg har vært våken en stund, men jeg har bare ligget inne i senga og fått lagt ut TikTok'en som skulle ut i dag. Svart på litt kommentarer. Sjekka for you-pagen min. Sånne ting. Men nå er jeg oppe, for nå begynner jeg å bli ganske sulten. Så nå tenkte jeg at vi skulle lage litt frokost. Vi skal ha amerikanske pannekaker til frokost i dag. Så det blir veldig godt. Vi har sånn mix, så det tar ikke lang tid å lage og sånn. Og så har vi litt vi må ordne her i dag, fordi i morgen så skal jeg hente Mikkel igjen. Og før det så kommer Maria og Mari på lunsj, for nå har de sommerferie. Og ja, jeg har jo en bokhylle som skal stå inn på rommet til Mikkel, som både jeg og han skal bruke, som jeg ikke har fått skudd opp enda. Og ja, nå begynner jeg å bli litt lei av å se den pappesken, så nå må jeg få skudd opp den. Og så skal jeg også få satt opp den trampolina som jeg kjøpte til Mikkel i går. Så ja, litt å gjøre. Og så må vi også filme siste delen av videoen som skal ut i morgen. Det er litt viktig. Så litt rann å gjøre i dag, men vi har mange timer på oss enda. Så det her kommer til å gå helt fint. God morgen. Klokka er blitt snart over halv tolv har den blitt. Jeg så feil vei. Jeg og Gro har nettopp sittet og skrevet en to-do-liste for i dag, og den var relativt lang, men det visste vi at den kom til å være. Det er litt sånn småting, det er litt filming som ikke vi skal gjøre før senere i dag. Vi skal også få tatt ned ting etter babyshoweren. Det skal jeg gjøre noe med en gang, egentlig. Og så skal vi på en måte divide and conquer, sånn at Guro skal sy bokhylla som skal inn på rommet til Mikkel. Jeg skal vaske litt, og så er det ting vi også skal gjøre sammen da. Så Guro driver og setter på vask nå. Og jeg... Jeg kan egentlig bare... Jeg må ha et eller annet til jeg får ut den. Har vi noe linjal, Guro? Linjal? Mm. Fint. Jeg må få ut den der tegnestiften av veggen uten at jeg skraper den opp. Hva målet var at vi ikke skulle skrape malingen, men det klarte du? Ja. Flink, Guro. Flink. Thank you. En av tingene vi også skal gjøre i dag er å skrive middagsplan for uke 26, som er den vi går inn i nå. Det vi vet er at på onsdag så kommer mamma på middag. Da skal vi ha fiskeboller. Det har vi kjøpt. Poteter. Det kjøper vi på mandag. Og blomkål. Det må vi også kjøpe på mandag. Mandag var det vi snakket om at han skulle ha til middag da? Kjøttkake. Møsang. Altså, vi kan jo bare ta... Vi har jo en del kjøttkaker og sånn. Så kanskje vi skal ta... Hvis vi... Ja. Altså, hvis vi tar alle sammen kjøttkaker på mandag, og så får han restene på tirsdag etter det, så tar vi noe annet på tirsdag. Mm. Og så blir det fiskebolle på onsdag. Jeg skriver kjøttkaker her. Vi har... Herregud, jeg vil jo ikke fokusere. Kjøttkaker med poteter... Og så må vi ha en grønnsak der også, da. Ja, men der har vi har sånne aspargesbønner ja, i fryseren. Sånn, ja. Det er litt mye morsommere å fokusere på pennen enn på... Og da tar Mikkel kjøttkaker på tirsdag også. Og så må jeg og Pia finne noe annet, og så får vi se hva det blir resten av uka. Når jeg først begynte her borte, for nå har jeg tatt ned, hello, alt sammen fra veggene. Så jeg tenkte jeg skulle bare gjøre meg ferdig, og så rydde på bordet her, vaske over bordet, legge på duken, og ordne her først, så kan vi på en måte ta en del av gangen. Guro har jo klart å løse ut sudoku-blader. Hun var ikke helt ferdig der, men de er fulle, så da kan vi kildesortere dem. Yasin skal vi beholde oppe, for det er faktisk litt gøy å sitte og holde på med for meg og Guro her hjemme også. Det må ikke være for ferie for å spille Yasin, eller 10.000 for den saks skyld. Sudoku-boka mi, og Bridgerton-boka, og litt post-it-lapper.
skal lage frokost. Det går veldig bra. Da har vi All American Pancake Mix, som vi kjøper i Sverige. Jeg skjelver noe så innmari panna. Bakebolle. Og så skal jeg begynne med en kopp og en åttendels kopp med sånn pannekakemix. Jeg har ikke en åttendels kopp, så jeg bare topper den her litt. Jeg har hatt pannekakepulver, eller hva jeg skal kalle mixen, melet, something, oppi her. Og så skal jeg ha 210 ml med melk. Jeg brukte bare samme målet. For det her er 240, så jeg har tatt litt under da. Så får vi se hvordan konsistensen blir. Så skal vi ha en spiseskje med olje. Og et egg. Det var rart å gjøre med den handen. Blupp! Og så rører vi det her sammen da. Jeg har ikke ryddet bort noen av ingrediensene enda, for at jeg er litt usikker på målet jeg har brukt her, men det ser ut som faktisk det her blir en fin konsistens, altså. Nice! Så da bare lar jeg den stå og hvile 2 sekunder, holdt jeg på å si, og så begynner vi å steke. Da er jeg ferdig med kjøkkenet, har fått satt på oppvaskmaskinen, vasket benkene, vasket gulvet. Så da kan jeg huke det på gjørelista, og så bare går vi videre. Forresten, skal sitte ned i 5 minutter, og så går vi videre. Vaske kjøkkenet, ferdig. Klokka er 2, og det er billig strøm nå, så nå skal vi slå på tørkedrommeren og oppvaskmaskinen, så vi får tørka ting, kanskje? Ja da! Da har jeg kommet til rommet til Mikkel, for det er på tide å skru sammen bokere hans, eller våres, for jeg og han skal dele. Men bokhylla jeg kjøpte er denne baggebo. Kostet 300 eller 400 kroner, tror jeg. Pia har jo en sånn inn på soverommet sitt også. Soverommet mitt. Men i bokhjørnet hennes. Altså, hvem vet. Soverommet vårt, da. It's complicated. Ja. Det ser jo for så vidt ganske simpelt ut, spør meg. Jeg tror dette skal gå ganske kjapt og enkelt. Noe som er fint. Pia må jo redigere videoen til i morgen. Så jeg har bestemt meg for at jeg skal ha en livesending på Instagram mens hun holder på med det. Så det er jo greit. Jeg synes det er veldig morsomt å ha livesending på Instagram. Ja. Og jeg pleide jo å ha det på søndager innimellom når Petter og Mikkel var på svømming. Nå er det jo ikke noe mer svømming. Det var for 2 uker siden, så var det siste gangen på svømming. Vi har meldt den opp på svømmekurs igjen til høsten. Begynner jeg slutten av august, så da skal Petter og han tilbake på svømming. Men nå så er det jo ikke noe svømming. Pluss at annen hver søndag så har jeg jo ikke Mikkel. Så jeg har liksom ikke tatt at det har liksom vært faste livesendinger da, men så jeg tør liksom ikke noe si noe nå lenger at liksom hver søndag så skal jeg ha en
livesending og sånn. For det kommer ikke til å skje. Men jeg håper jo at jeg kan ta det sånn innimellom da, for jeg synes det veldig morsomt. Anywho, nå skal jeg skrufe sammen denne hylla. Jeg vet ikke hvor mye klokka, jeg tror klokka er snart 2:30. Jeg håper jeg er ferdig med det innen en halvtime. La oss håpe det. Jeg tror det, altså. Jeg tror ikke det skal være noe problem i det hele tatt. Guro har fått skrudd ferdig hylla, så nå skal vi bare få satt inn litt bøker til Mikkel nederst. Guro skal ha et par bokhyller med bøker, og så skal vi finne ut. Vi hadde egentlig tenkt å ha den på toppen der, men den blir for stor, så den skal få stå på kommoden. Og så skal vi finne noen andre leker som vi skal sette øverst der. Da har jeg fått opp bokhylla. Mine bøker står i de to øverste, pluss bilen til Mikkel. Han har en hel hylle ledig der. Så har vi litt leker oppe på kommoden. Og så har jeg også fått hengt opp denne her som en var så snill å sy til meg. Så, woohoo! Det ble fint. Vi ligger godt an i skjema, holdt jeg på å si. Nå er vi ferdig på rommet til Mikkel. Jeg har drivet og skal sette lunsjen vår inn i stekommen. Og så ja, begynner vi å bli klare egentlig. Det er, eller begynner å bli klare. Lista minsker over ting vi skal gjøre. Etter at vi har spist så skal Pia gå i dusjen. Da tenkte jeg at jeg skal ta oss og sette sammen den trampolina. Så jeg får gjort det. Så alt er klart til Mikkel i morgen. Det var deilig å få tatt seg en dusj. Nå skal jeg bare få smørt meg litt og ordne håret, så skal jeg Guro prøve å rekke å filme avslutningen til den videoen som jeg skal redigere mens Guro har livesending. Nå har jeg begynt på det nye serumet mitt. Så nå er det plutselig ikke så vanskelig å få ting ut av det lenger. Så vi skal få filmet den før Guro starter med livesendingen, sånn at jeg kan redigere videoen mens hun gjør det. Så får heller jeg ha livesending på Instagram en annen gang, men den videoen må redigeres for den skal ut i morgen. Og vi har ikke fått filmen ferdig før i dag, så da får vi gjøre det på denne måten i dag. Veldig fornøyd med alt vi har fått gjort her hjemme. Vi er ikke ferdig, men jeg ble bare liggende på sofaen fordi at bena mine sa litt stopp, så da ble det prioritert over noe annet, men dagen er jo ikke over, tross alt. Klokka er 4:45 eller noe sånt nå vel, så kan heller gjøre litt mer i kveld. Eneste jeg vet at jeg vil få gjort i dag er å få vaske badet. Det er liksom det siste som må gjøres i dag fordi vi får lunsjgjester i morgen. Maria og Mari kommer på lunsj, så det vet jeg at jeg må gjøre i kveld, men det skal jeg få gjort. Det er ikke noe problem. Så får vi heller ta noen av disse andre småtingene litt mer i løpet av uka. Og der var denne, hva heter det, trampolina klar. Jeg synes den var egentlig ganske fin. Litt større enn jeg hadde tenkt, men jo, jeg likte det at vi kan klappe sammen. Ja, for den kan klappe sammen når den ikke er i bruk. Og da tar du bare av det håndtaket der. Og hvis du da snur den rundt og bruker bena, så kan du lage sånn ballbinge. Jeg vet ikke om hvor mye vi kommer til å gjøre her, men jeg tror ikke Mikke trenger ballbinge, men vi kan, men det går jo sånn bretten i to, så den uka Mikke liker det her, så kan vi bare gjøre det. Ja, så, men den var skikkelig, skikkelig fin. Vi er klare til å filme video. Jeg har bare kledd på meg. Jeg har tatt på meg den jakka her, faktisk. Men det er, altså, det er ikke kaldt, det er ikke nødvendigvis igjen. Men jeg er heller ikke varm. Og så har jeg bare en sånn svart singlet-ting under. Som dere ser litt grann den her. Jeg har på meg sløyfa som jeg kjøpte av Cornelia. Og den her er akkurat sånn som jeg ville ha den. Og akkurat den størrelsen jeg ville ha den. Fordi den syns, nå har jeg jo satt den ganske høyt opp da. Men den syns liksom
dere ser den på utsiden av hodet mitt. Selv om han blir ikke like stor som den som Nicola hadde, som på en måte jeg er obsessed med. Men igjen, som jeg sa, jeg tror ikke jeg hadde vært komfortabel med å gå med en så stor sløyfe. Så jeg visste jeg ville ha den litt mindre. Guru, du ordner og styrer fælt. Men ja, jeg er så fornøyd med sløyfa. Så nå skal vi få filme det vi skal filme, og så skal Guru ha livesending. Ja, her kan dere se sløyfa. Cornelia sa det også, det var mulig å liksom dra den litt opp og fluffe den litt, som hun sa. Men jeg synes han er skikkelig fin, ja. Jeg også. Vi driver og lager middag, men vi tenkte at kanskje Guru kunne begynne å redigere vloggen. Jeg skal få vaske badet, så vi sier tusen takk for i dag. Klokka har faktisk ganske mye sen middag i dag, men Guru sa at det var en lang livesending. Ja. Så det ble litt sen middag, sånn skjer. Men vi sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en fin dag og en fin helg, og så snakkes vi i morgen.